Hvorfor tror du at det er tunge forhold i dag, da? Nei, om det trykkende vær og lavtrykk som er nå, så er det sjelden er noe særlig fart i abboren. Jeg sier det er svømmeblæret når det er lavtrykk, så blåser svømmeblæret til abboren seg opp, presser på magesekken og, eller andre innvoller, så den er ikke så aktiv i næringssøket. Så da er det du som må søke opp fisk. Sånn er det jo når det er høytrykk også, da. Du må jo finne fisken. Den er litt lettere å komme i kontakt med når det er høytrykk. Du tar pilking ganske seriøst. Ja, jeg synes det er gøy. Men jeg er ikke der lenger at jeg orker å løpe rundt og stresse. Nå er jeg ute for kosens skyld. Det er ganske langt ute, skjønner du, den grunnen her. Kanskje vi må lenger ut? Ja, det er ikke mulig at vi kan prøve enda lenger ut. Jeg er ikke der lenger at jeg orker å løpe rundt og stresse. Når fisker du med det forskjellige, da? Nei, det varierer jo litt. Det kommer litt an på dypet, skulle jeg til å si. Og er den skikkelig bette, så er det jo mer effektivt å fiske med en pimpel, for eksempel, som kommer kjappere ned enn i hølet. Mormyrska kan jo være veldig effektivt, spesielt på grunt vann, synes jeg, da. Tar litt tid å få det ned igjen på dypt vann. Men er den i bette, så er jo pimpel kanskje det mest effektive du kan bruke. Ja, med balanse har jeg en tendens til å fange stor fisk da, når den jager småfisk. Og gjedde. Og gjedde har du erfart, det er du veldig god på. Ja, veldig god på balanse og gjedde. Men nå har jeg ikke kjent noe på mormyrska, ikke på den saukolokkepimperen her, så jeg bare på vanlig keri-pimperen. Det eneste jeg har fått fisk på nå. Jeg synes det er greit å ha litt forskjellig stikke med litt forskjellig på, så slipper jeg å sitte og knyte ut på isen her, ofte er det jo kaldt og... Og surt så har jeg stikker med forskjellig på, så kan jeg bare bytte stikker i stedet for å knyte på at det smatter i med stive fingre. Når du blir flaut, André, nå må du finne deg at du har sånn fisk, ikke? Ja. Ja, er det blitt nå? Det var vanskelig i dag. Ja, jeg har fått den, ja da. Ja, nei, det har vært borte fisk. Det var ikke noe sånn kjempesprek. Ja. Det var det jeg fikk. Var det der du fikk? Ja, det var vel det da. Ja, ja. Sånn er det å bli gruset brytteren enda en gang her. Skal jeg høre slimete greier med oppe i denne posen her? Ja, jeg kan ta opp at min, ja.